Det er ofte mye fokus på godt bilde når det kommer til en god filmopplevelse, men god lyd er vel så viktig. Det beste er å ha en god hjemmekinoresiver og høyttaler rundt seg, så du kan høre hvor lydene kommer fra. Vi har valgt ut en liten testfamilie som aldri har hatt noe annet enn TV-lyd. I dag skal de få en hjemmekino fra Dali, så skal vi se hva de syns om det. La oss møte Ida og Sindre. Hei, hei. God dag. Velkommen. Takk. Skal vi se på de nye høyttalerne deres? Ja. Vi har valgt ut Dali Oberon til deres stue. Dali Oberon 5. Jeg heter Ida. Jeg jobber i helsesektoren i Fredrikstad. Jeg heter Sindre. Jeg er fra Fredrikstad og jobber som forskarlingssnekker / student. Vi meldte oss på som testfamilie fordi vi har veldig dårlig lyd i TV-en vår oppe i stua. Så vi hadde lyst på et godt hjemmekinoanlegg. En 2,5-veis design der det er to bassere. En spiller mellomtone og en diskant. Små, lekre gulvstander som glir inn i de fleste stuer, egentlig. Mm. Ja, kjempefint. Da har vi satt frem systemet deres her. Så er det egentlig bare at vi bærer det til bilen. Dra hjem, og så kobler opp og nyter god film. Tusen takk. Det er veldig kult å ha fått hjemmekinoanlegg endelig. Jeg er veldig fornøyd. Storfornøyd. Kjempegod lyd. Å sette opp anlegget var veldig lett. Ja, det gikk jo på en time og halvannen. Jeg trodde det skulle ta mye lengre tid, men det gikk jo veldig fort. Ja, og når vi hadde spørsmål, så ringte vi HiFi-klubben, og de hjalp oss fort og greit over telefon. Skal de her settes i surround eller surround back? Aner ikke. Ring og spørre. Det. Hei, du har kommet til HiFi-klubben. Du snakker med Fredrik. Hei Fredrik, det er Ida og Sindre her. Hei du. Hei. Nå setter vi opp surround-anlegget fra dere, og så lurer vi på høyttalerne bak. Skal de kobles på surround eller surround back? De skal være surround. På surround. Jeg bare har fem høyttalere. Ok, tusen takk! Bare greit, ha det! Ha det bra! Sånn designmessig så sklir jo høyttalerne rett inn i de, hold på å si, de møblene vi har her fra før. Det passer sømløst. Ja, veldig bra. Ja. Jeg gleder meg veldig til å se Tenet når den kommer på streaming eller Blu-ray. Jeg gleder meg til å ha maraton med masse forskjellige filmer som jeg liker å se. Harry Potter og Ringnes her også.